I 2019 vedtok EU det grønne skiftet. Dette innebar at man skulle fase ut ikke-fornybare energikilder som kull og på sikt atomkraft og gass. Problemet var at man hadde få fornybare energikilder som kunne erstatte kull og kjernekraft, både med tanke på kapasitet, men vel så viktig å kunne levere kraft når kunden trengte det, uavhengig av når det blåser eller solen skinner. Europa trenger stabil kraftforsyning, og i store mengder. Det er verdt å merke seg begrepet stabil kraftforsyning. Det går ikke bare på at kraft kan leveres fra en energikilde som produserer kraft når vi trenger den, men også at leverandøren av kraft kan stoles på. Russland er en stor gassleverandør til Europa og leverer ca. 40% av forbruket, men på grunn av politiske spenninger brukes gassleveranser som pressmiddel og er sånn sett også et sikkerhetspolitisk anliggende. Da er det mye mer ønskelig for Europa og EU å få gass- og strømleveranser fra Norge, og aller helst på en måte der EU selv kan kontrollere disse leveransene. Med et Norge som allerede er EØS-medlem, er EU langt på vei i mål med dette, bare de rette formalitetene kommer på plass. Hva gjør så EU? Jo, de lager en konstruksjon med en rekke energipakker som medlemslandene må godta etter hvert som pakkene kommer, og hver og en av disse inneholder en mengde forordninger. I 1996 sluttet Norge seg til EUs første energimarkedspakke. I 2003 sluttet Norge seg til den andre. Disse skapte ikke særlig debatt da Norge allerede hadde implementert det meste av dette. Så kom 2009, da var det tur for EUs tredje energimarkedspakke, og da begynte ting å bli mer inngripende. Den tredje energimarkedspakken inneholdt 8 ulike forordninger og direktiver, der blant annet en kompleks organisasjonsstruktur konstrueres. De ulike organisatoriske aktørene tildeles egne ansvarsområder med makt og myndighet. Konstruksjonen med organiseringen er som følger. Hvert land er pålagt å opprette hver sin reguleringsmyndighet, forkortet til RME. Hver RME styres ikke av myndighetene i landene, men får sine direktiver fra EU, og hvert land er pålagt å følge det sin reguleringsmyndighet sier. I 2011 opprettet EU sitt eget energibyrå, ACER. ACER skal sørge for at hvert lands RME følger regelverket de er pålagt, og den grunnleggende filosofien er mest mulig konkurranse i kraftmarkedet. Dette innebærer at man selger til den som betaler mest. I praksis medfører denne mekanismen at kraftprisene over hele Europa jevnes ut. Om norske politikere gir norske forbrukere billigere kraft enn hva som finnes på det europeiske markedet, vil dette bli betraktet som statlig subsidiering, noe som ikke tillates. I henhold til grunnloven kan ikke Norge avgi suverenitet til en organisasjon vi ikke er medlem av. Norge er ikke medlem av EU, men vi er medlem av EFTA, og i EFTA finnes overvåkningsorganet ESA. Man har derfor laget en konstruksjon der ACER kan be ESA om å innlemme forslag til nye regler, og ESA kan så instruere den norske reguleringsmyndigheten, RME, til å følge dette pålegget. EU bruker altså ACER, som igjen bruker ESA, som igjen bruker RME, til å styre viktige deler av norsk kraftpolitikk. Om Norge protesterer mot et ESA-vedtak, vil denne protesten bli behandlet av EFTA-domstolen. Dersom Norge er misfornøyde med hva sin RME bestemmer, kan vi ikke klage til ACER, men dersom det blir en tvist mellom to nasjoners RME-er, kan ACER gå inn og løse denne tvisten. Norge har med dette avgitt myndighet til EU og ACER via ESA. Justisdepartementet mener at denne myndighetsoverføringen ut av landet ikke er tilstrekkelig stor til at det krever 3/4 flertall i Stortinget. Denne vurderingen er høyst omdiskutert. Det er også verdt å merke seg at EUs bit-for-bit-politikk med stadig nye krav til myndighetsavståelse burde blitt vurdert samlet. Hva så med utbygging og kraftkabler? ACER kan ikke pålegge Norge å bygge ut mer kraft eller legge nye kabler, men de kan og vil kontrollere og styre hvilken prispolitikk og strømproduksjon som skal føres. Videre kan ACER videreutvikle regelverket og overføre dette til ESA og norsk RME
som så vil styre viktige deler av norsk kraftforvaltning. Det har vært mye snakk om ACER, og diskusjonene har ofte gått på hva ACER kan og ikke kan bestemme. Dette er en avsporing og fordummer debatten. For Norges del bør man diskutere hva man kan bestemme selv, og hva andre kan bestemme over oss, enten man kaller det EU-parlamentet, ACER, EFTA, ESA eller RME. Hva løses så med utbyggingen av mer norsk kraft? Vil vi få lavere kraftpriser? Norsk kraftproduksjon ligger årlig på ca. 150 TWh. EUs egen produksjon ligger på ca. 3300 TWh, og produksjonen følger stort sett behovet. I EU stenges stadig flere kull- og atomkraftverk, så selv om Norge for norske forhold har rikelig med kraft, er det ingenting opp mot det behovet EU har. Man kan demme opp hver minste bekk i Norge uten at det får nevneverdig innvirkning på behovet i EU, og følgelig også prisene vi vil oppleve om kraften fra Norge får flyte fritt uten politisk styring. Bak de store tankene om fri flyt av kraft ligger EUs ambisjon om det grønne skiftet, og dermed deres behov for fornybar kraft. Man må da huske på at Norge gjennomførte det grønne skiftet allerede i 1882, da vi etablerte vårt første vannkraftverk. Siden den gang har vi fått over 1600 vannkraftverk med stort og smått, og disse dekker over 95% av vår strømproduksjon. Det grønne skiftet er altså først og fremst et EU-problem, men som norske forbrukere nå blir tvunget til å betale for. Årsaken til dette er først og fremst de politiske avtalene som er inngått, men også gjort mulig på grunn av kabler til utlandet med høy kapasitet.